God morgen alle sammen. Velkommen til BI gratis webseminar i krisetider. BI med dere på gode tider og dårlige tider. Vi har i dag en av BI beste professorene, Espen Henriksen, som skal ta dere gjennom problematikker som handler om økonomi. Korona kom og korona vil gå, men skal økonomien være som det var før? Det skal vi høre i kommende en og en halv time fra professor Espen Henriksen og våre sterke og veldig kunnskapsrik panel. Tusen takk for meg. Tusen takk alle sammen. Det er en glede for meg å få lov til å lede dette panelet. Temaet trenger egentlig ingen videre introduksjon. Det er vel som kanskje litt forslitt frase fra innledningen av Anna Karenina, at alle lykkelige familier ligner på hverandre, mens alle ulykkelige familier er det på hver sin særegne måte. Alle oppgangstider ser ut til å ligne på hverandre, mens hver krise har sine særegenheter. For Norge har vi da blitt truffet av en perfekt storm, hvor vi både da har de direkte effektene av epidemien, de politiske tiltakene for å stoppe epidemien, og et dramatisk fall i oljeprisen. For å belyse disse spørsmålene så har jeg med meg et helt eminent panel. Jeg har da med meg Bente Landnes av Kapital, kåret til en av Norges mektigste kvinner. Hun er styremedlem for tiden blant annet i Danske Bank. Tidligere vært en veldig markert konserndirektør i mange år for Oslo Børs, og også tidligere konserndirektør for IT og betalingstjenester DNB. Jeg er med meg Karen Helene Ulltveitmo, som er professor på Universitetet i Oslo, medlem av Norges Banks hovedstyre, altså styre for oljefondet. Hun har gjort fremragende bidrag til forskning på internasjonal økonomi, skatt og næringspolitikk, tidligere styremedlem i flere store selskaper, og ikke minst har vært med å forme norsk politikk som medlem av Skaugutvalget, Finanskriseutvalget, Europaredningen, og nå ikke minst Havbruksutvalget. Og sist, men ikke minst, så har vi med oss Jon Gunnar Pedersen, som for tiden er partner i Arctic Securities. Han er kjent som den smarteste mannen i norsk finans, og han er i alle fall den mest beleste mannen i norsk finans. Han var tidligere statssekretær i Finansdepartementet, fra 2013 til 2015. Og som et sånt lite, hva skal jeg si, fun fact, så har jeg da hørt fra gode venner at han da nylig har gått på en dobbel El Clasico i opppussingen av sitt eget bibliotek, som da både har blitt dobbelt så dyrt og tatt dobbelt så lang tid. Dette er jeg faktisk veldig interessert i, siden jeg nå skal pusse opp mitt eget bibliotek. Men til saken. Første spørsmålet går til panelet, og det går til Jon Gunnar Pedersen, som da satt som statssekretær da oljeprisen krasjet i 2014. Som da var nødt til å være med, hvor da finanskrisen da var et bakteppe bak. Og om man har mulighet til å si noe om hvordan er det denne krisen er unik, og i hvilken grad ligner den på, hva skal jeg si, en kombinasjon av finanskrisen og oljepriskrisen tidligere. Gi en situasjonsbeskrivelse av hvor vi står i dag. Ja. Takk for det, og gjerne det. Den største forskjellen i dette er nok at krisen nå er både mer brå, mer total, i forhold til at den rammer større deler av hele samfunnslivet, og den er også global. Finanskrisen for i 2008 kom ikke like brått. Allerede et par år tidligere hadde det vært sterke rystelser i likviditeten rundt finanssystemet på Island. Og så tidlig som i april det året, finanskrisen brøt virkelig ut i oktober, så hadde for eksempel det norske finansdepartementet og det norske oljedepartementet i forbindelse med oppkjøp av aksjer i Statoil Hydro utelukket de islandske bankene og Lehman Brothers fra å delta i et internasjonalt syndikat, fordi man følte det var usikkerhet knyttet til dem.
Det gjorde ikke at finanskrisen ikke ble dyp, og den ble dypere enn man noen forutså i før den kom. Men den var altså varslet noe i forveien. I tillegg så var det selvsagt en mye smalere krise. Det var også en krise som i større grad kunne avhjelpes med nasjonale midler, fordi man hadde tiltak som både lå innenfor statens normale rekkevidde, og man kunne sørge for å få et lokalt marked i gang på en måte som kunne være relativt uavhengig av internasjonale markeder. Det gjaldt særskilt for Norge med den økonomien vi har. Internasjonalt så har finanskrisen hatt varighet i lengre tid. Oljekrisen var heller ikke like brå, og den var ikke bare regional i den forstand at oljeprisfall er en ulempe for land som oss, men en fordel for ganske mange andre land, kanskje flertallet av land i verden. Men den var jo også regional i Norge. Den rammet noen deler av Norge mye kraftigere enn den rammet andre deler av Norge. Så forskjellene nå er først og fremst at vi har en bråere, mer total i forhold til samfunnsliv, og en helt global krise. Alle de to foregående krisene hadde betydelig færre ringvirkninger. Karen Helene? Ja, jeg tror jeg er veldig enig i den beskrivelsen som Jon Gunnar akkurat ga. Det er nettopp dette med at den er bråere, den er mer uventet, mer omfattende. Og jeg tenker det er også dette med at vi var ikke forberedt. Og det er litt politikkens vesen at vi forbereder oss alltid på siste krise. Den er bakoverskuende. Så i dag så har vi et finansvesen som er mye bedre rustet enn det den var da finanskrisen traff. Men det er ikke noe tvil om at når vi ser på at det som virkelig nå ser til å være problemet, er jo rett og slett beredskap i helsevesenet. Hadde vi hatt en beredskap som var slik at vi rett og slett hadde hatt en del ubrukt personell, nærmest en form for kallet overkapasitet, så kunne vi nå ha tillatt oss, slik som jeg skjønner det, og rett og slett stengt ned i mindre grad. Så igjen så vil det vel være noen læringer etter denne krisen også. Men dessverre så spørs det jo gjennom ikke da denne krisen som kommer da neste gang igjen, er av en annen art. Men de er nettopp veldig forskjellige. Og så har jeg lyst til å trekke frem en ting, og det var noe av det vi var opptatt av i finanskriseutvalget. Og det var at neste gang vi får en global krise, som da også nettopp treffer aksjemarkedene, så vil det være slik at med sånn som vi nå har lagt om pensjonssystemet, så vil det være veldig mange flere som også treffes av det som skjer i aksjemarkedet. Fordi at vi har nå i stor grad innskuddspensjoner og ikke ytelsespensjoner. Det tror jeg ikke alle helt har tatt innover seg, men det kommer på en måte nå på toppen av mye annet. Kan jeg bare skyte en ting for kommentar da? Der sitter du sentralt plassert, men det er vel også som et tema vi kommer inn på senere i forhold til at oljefondet nå er større enn noensinne, det dekker en større del av statsbudsjettet. Oljeinntektene dekker en mindre andel av, eller er mindre både som andel av fondet og som andel av statsbudsjettet uansett, slik at den eksponeringen mot internasjonale finansmarkeder har vi vel uansett i en helt annen grad nå enn for 10 år siden. Men da lar jeg heller ordet gå videre til Bente, som du var børsdirektør både under finanskrisen og oljepriskrisen, og du så ja, vi ble truffet begge gangene tidligere. Ja, ja, jeg er veldig enig i Jon Gunnars refleksjoner rundt dette. Det er spesielt finanskrisen. Det er klart den var mye smalere. Det som preget finanskrisen var jo sterk mangel på likviditet i markedene, fordi bankene blant annet mistet tillit til hverandre. Og jeg tenker også, selv om man i Norge etter hvert fikk likviditet i bankene, så var det slik at man økte kapitalkrav også over spesielt hele Europa, som gjorde at bedriftene ikke fikk tilgang til kapital. Så den krisen traff ikke Norge så hardt, fordi likviditeten i det norske markedet var,
mye mer tilgjengelig. Men hvis du ser på Europa, Sør-Europa, så fikk det en helt annen effekt. Men den kom ikke så brått. Det samme gjaldt jo egentlig 2014, og vi har jo hatt oljekriser, altså sterke fall i oljeprisene tidligere. Den traff, som Gunnar sa, hovedsakelig deler av landet, og den svake kronen gjorde jo at andre deler av landet og andre deler av industrien gikk mye bedre, som også til dels fanget opp en del av den mulige økte arbeidsledigheten i den perioden. Så jeg tror det som den vesentligste forskjellen nå er at det kommer veldig brått. Det er veldig globalt. Det stenges ned over en bred linje, og det treffer jo ikke bare de som har fått et rent yrkesforbud, men på forskjellige tidspunkter så treffer de jo veldig import- og eksportbedriftene på grunn av mangel på tilgang på frakt og komponenter og produkter. Karen Helene? Ja, gjerne føye til en ting til nettopp dette i forhold til hvor omfattende den er. Det er en realitet at finanskrisen traff jo ikke norsk økonomi så hardt som denne. Og det skyldtes jo at den først og fremst jo traff finanssektoren, og så traff den til en viss grad også da eksportrettet virksomhet. Så det er jo en faktum at på slutten av da finanskrisen så hadde vi rundt 100 000 arbeidsledige. Nå har vi allerede 300 000 arbeidsledige. Og det er jo fordi at myndighetenes egne tiltak, egen nedstengning, egne forbud, egne tiltak for atferd, jo i første rekke nå treffer da de næringene som leverer til da de norske forbrukerne. Og det var jo et sett av virksomheter og næringer som jo i liten grad ble berørt ved siste krise. Så vi får på en måte en sånn dobbeltkrise nå, eller tredobbel, for vi får nedstengninger og tiltak som rammer da virksomheter som leverer til norske forbrukere. Så har vi oljepriskollaps, og så har vi det faktum at vi er del av et globalt nettverk hvor vi da får en enorm etterspørselssvikt. Til det, og bare spille videre, så Jon Gunnar Pedersen, du er vist kjent for et sitat om at under finanskrisen kom til å treffe Sverige mye hardere enn Norge, fordi at Norge produserer så avanserte produkter som olje og laks, mens svenskene produserer, det er det flyttige asiater som lett kan erstatte. Hvordan ser du på Norges posisjon i denne krisen versus for eksempel da finanskrisen, og hvordan vi vil da, hvilke forventninger kan vi ha fremover? Ja, det sitatet, eller nesten sitatet, var ikke knyttet til en krisesituasjon, det var knyttet til de langsiktige endringene vi har i global økonomi, hvor vi allerede... For det er enda bedre, for at hvis vi ser fremover, hvordan ser vi... Ja. Det er fordi vi hadde jo allerede omstilt oss og lagt ned mye av den tradisjonelle, Asia-konkurrerende industrien på 80-tallet. Nettopp for å gi plass til oljesektoren. Og i så måte så, jeg tror jo, det er tre lærdommer vi i hvert fall tar. Det ene er, som Karen Helene var inne på, vi ser de globale verdikjedene og svakheten i dem på en annen måte enn vi gjorde tidligere. Det kommer til å få noen varige endringer for hvordan vi innretter økonomi og forsyningslinjer. Det andre er at vi ser en del svakheter i forhold til arbeidskapital i bedriftene. Vi ser hvor mye som har vært avhengig av, altså, i bedriftssystemet så fungerer jo den enes utgift som den andres inntekt. Det er helt innlysende at vi kan ikke i lang tid la staten gå inn og kompensere for inntekten i alle leddene i den verdikjeden. Men bedrifter har basert sin arbeidskapital, bundet penger i varelager, levd av å balansere kundefordringer mot leverandørkreditter på en måte som gjør dem veldig sårbare i denne type krise. Og det kommer vi jo til å se endringer i. Endringer også i forhold til de produktene som finansnæringen fremover kommer til å tilby for å gjøre den beredskapen bedre. Ja, ok. Så jeg kunne godt tenke meg, for det her er et par temaer som har kommet opp nå, som både en, i hvilken grad, som Karen Helene var inne på, i hvilken grad krisen skyldes smitten eller myndighetenes tiltak og foreldre. At vi kommer litt tilbake på det senere. Og det andre er vel, hva skal jeg si, nærmest sånn atferdsrisiko blant bedrifter, i den forstand at man har holdt lavere likviditetsreserver, at høyere gjeldsgrad, og nå blir
reddet ut. Men et spørsmål jeg gjerne ville hatt før, når vi ser på bare på situasjonsbeskrivelse i dag. Hvordan er det dere tror på, kommer dette, hvis vi skal gå noen år fremover, eller noen år fremover, kommer dette til å bli, vi på vei nå, ikke sant, som Karin Lene sa, 300 000 arbeidsledige, det nesten en depresjon, i hvert fall en ekstremt kraftig lavkonjunktur. Kommer vi til å komme inn i en varig, lavkonjunktur, eller kommer vi til å ha en sånn veldig kraftig V-form, hvor næringslivet da hopper tilbake igjen, og nær full kapasitet om, la oss si, et år fra nå? Bente gjerne, hvis du... Ja, jeg tror... Her må vi jo bare tro, da. Men jeg ser jo for meg at man nasjonalt vil kunne ta en del innenlandsvekst innenfor visse områder tidligere. Jeg tror det kommer til å ta lengre tid før man får i gang handel med de forskjellige landene, fordi land har veldig forskjellig tilnærming til nedstengning. Og vi kan selvfølgelig risikere at noen holder stengt lenger enn andre. Og så er det det med frakt, som jeg sier. Jeg vet at mange import- og eksportbedrifter i dag sliter med å få tilgang til de varene de skal ha for å produsere. Og på den andre siden så er det jo kanskje mangel på kjøpere andre steder. Så der hvor vi kun er avhengig av oss selv, så tror jeg nok at innlandsveksten kanskje vil stige relativt raskt. Litt avhengig av arbeidsledigheten selvfølgelig, hvor høy den blir. For jeg tror erfaring fra finanskrisen, og dette er ganske viktig dette her, det er jo at husholdninger, når de er bekymret for jobben sine, så starter de å spare. Og under finanskrisen så amerikanske husholdninger, de økte spareraten fra 3% til 8%. Og det har veldig stor innvirkning på næringslivet. Sånn at det er jo ofte en av de effektene som viser om ting tar lang tid, eller om det vil ta kortere tid. Så jeg tror det vil, dette kommer til å ta tid. Men bare et spørsmål, bare, for jeg litt nysgjerrig på det, det er mer sånn, så oppvart, hvis man alle tar litt introspeksjon, også ikke bare ser på modellene sine, så ser vi at, jeg tror de fleste vil kutte tilbake på forbruk i dag. En ting er at man ikke har mulighet til å forbruke, altså ting man, som på grunn av smittevernhensyn, men det er vel også at hvis du er litt usikker på hvordan kommer dette til å gå, så la meg heller vente til over sommeren. Man bare legger planene på hold. Men at vi da har så mange planer vi legger på hold, slik at vi potensielt kan få et veldig kraftig, en kraftig oppgang igjen, eller er det lite trolig at vi da igjen, dette kommer bare til å feste seg, slik at vi da får nå en dyp lavkonjunktur på, la oss si, 3-4 år, og da lavere vekst også fremover? Hvis jeg begynner på. For det første så er det klart at dette påvirker og kommer til å påvirke folks opptreden. Vi har jo vennet oss til en situasjon der vi ikke har trengt å spare i likviditet. Vi har spart i boliger, vi har spart i mindre likvide måter, fordi vi har tillit til at arbeidsmarkedet det vil fungere. Statens ordninger, hvis vi mister tilknytningen til arbeidsmarkedet, er generøse og svært gode etter alle målte forhold. Det er jo et problem allerede som myndighetene har måttet takle, at ordningene vi har for å gi inntektsstøtte er så gode, at vi samtidig som vi har 300 000 arbeidsledige, også er redd for å oppleve mangel på arbeidskraft i enkelte sektorer i økonomien, typisk landbruket. Den endringen i opptreden kommer til å påvirke oss fremover, slik at folk jevnt over kommer til å ville bygge mer likviditet og ha en formuesammensetning, en sparemønster som kanskje er litt mer likt andre land, fordi de ser at det kan komme utfordringer som vi ikke kan håndtere på annen måte. Det samme kommer bedriftene også til å tilpasse seg. Egenkapital og likviditetsreserver vil bli viktigere i lang tid, og det påvirker hvordan økonomien kommer til å fungere fremover, også ut av krisen. Karin Lene? Ja, jeg tenker at det flere forhold her, og det jeg vil begynne med å trekke frem, er rett og slett hva som skjer når det gjelder da epidemistrategi. Fordi at hvor dyp og hvor lang denne begynnende depresjonen blir,
mener jeg vil avhenge av hvor, vil definitivt avhenge av hvor raskt vi kan begynne å gradvis åpne opp igjen. Og det avhenger igjen av da om vi ser om det vi nå har gjort på en måte virker, men vel så mye så avhenger det av på en måte da utvikling av medisiner. Der det jo nå et eksperiment på gang, et globalt et, ledet av Jon Arne Røttingen, leder for Norsk forsknings, Norges forskningsråd. Det vil være viktig. Det ikke noe tvil om at vaksine, hva som skjer på vaksine vil være viktig. Og det vil også være viktig om vi får, at vi nå sannsynligvis får på plass denne typen apper som tillater smittesporing. For dette er jo alt som da skjer på en måte på det medisinske planet, vil jo gjøre mulig å på sikt iverksette effektive smittevernstiltak, men som ikke har de samme samfunnsøkonomiske effektene. Og ja, mindre skadelige effekter på næringslivet. Så jeg tenker at for meg er det det som på en måte er den virkelig avgjørende biten her. Og så tror jeg at hvis vi på en måte ser for oss at det etter hvert blir, at det blir et, at man løsner opp da, at vi får et mer vanlig fungerende samfunn, så er jeg helt enig at jeg tror at de som på en måte vil løfte seg raskest, det er de næringene som knytter seg til da, de, inn, altså de innlandske næringene på sett vis, de som da leverer til forbrukerne. Fordi at, eller på samme måte som de ble truffet først på sett og vis, så vil de også kunne løfte seg først, fordi at de er mer direkte truffet av smittevernstiltakene. Og i tillegg så tror jeg at de også på en måte de kan oppleve en form for da, opp til den forstand at det nettopp fordi at det vil være usikkerhet, det vil være veldig stor usikkerhet om da også i forhold til hva som skjer globalt, i forhold til muligheter for å reise og så videre. Og da vet vi jo fra tidligere kriser at da vrir vi også, ikke bare sparer mer, men vi vrir forbruket vårt. Vi dropper den sydenferien, og så kanskje sånn pusser vi opp litt hjemme i stedet. Ja, kjøper nye sengetepper og gardiner. Ok, her har vi bare litt sånn forskjellige referanserammer. Jeg må begynne med at jeg helt tenkte heller på det om når jeg kan få lov til å gå på bar igjen. Ja, det også. Men da stiller du et veldig, hva skal jeg si, godt eller perspektiv, for det er type hvordan vi skal ikke ta og være folkehelseeksperter, men hvordan vi da ser på type smitteutviklingen fremover, altså type selv om vi da skulle få smitten under kontroll i Norge, som du for seg er inne på, hvilke, hva skal jeg si, økonomiske konsekvenser ser vi for oss, hvilke restriksjoner vil det eventuelt være på internasjonal handel, på i mangel av bedre norsk ord, supply chains. Hvordan ser vi for oss at og type alle mulige etterspørselskanaler som påvirker norsk industri og norsk næringsliv? Hvis jeg kan si noe om det, så tror jeg jo det denne krisen viser er jo at man allerede har begynt å tenke på dette. Myndighetenes tiltak har vært veldig brå, og jeg skjønner veldig godt at de ble veldig brå og veldig brutale, særlig fordi det tok jo litt tid før dette gikk opp for befolkningen også, hvor alvorlig det var. Selv etter at myndighetene sa man ikke burde møtes, så var det hundrevis, om ikke tusenvis av mennesker i Holmenkollen. Selv etter at Finanstilsynet sendte ut et brev hvor de ba bankene avstå fra utbytter, så gjennomførte jo banker likevel utbytteutbetalinger. Så respekten for myndighetenes beskjed, den er nå blitt større. Nå har alvoret gått opp for befolkningen. Jeg tror det er langt lettere å gripe inn med det som så langt har vært en nedstenging, som jo har vært kortere enn en vanlig norsk sommerferie, og så begynne å lette opp der vi kan, nettopp når vi får på plass testing og kontroll, vi får på plass bedre kapasiteter i helsevesenet, og vi får om en stund på plass en vaksine. Men det er en lang vei og mange måneder frem til den løsningen. Men så er det jo slik at i den utviklingen så er det noen ting myndighetene er flinke på, og det er noen ting private er flinke på. Private bedrifter er jo veldig flinke til å finne nye løsninger og skape nye tilpasninger, enten det er offentlige tiltak eller det er i forhold til hverandre. Mens myndighetene, de er jo flinke på, innen pengepolitikk, så er de flinke på likviditet, men de er dårlige på å vurdere risiko.
innen finanspolitikken så de flinke på å etterspørre ting og skape etterspørsel. De kanskje mindre flinke i forhold til å for eksempel skulle garantere verdier og verdiskaping. Og jeg tror jo vi vil få både en avskaling av virkemidler, og vi vil få virkemidler som treffer bedre de delene av økonomien som blir rammet av at noen ting kan vi løse bedre nasjonalt enn globalt. Andre ting så vil vi nasjonalt fortsatt rammes av at den globale nedstengningen kan ha en annen karakter enn den vi får her i landet. Men tør dere da på et annet vis være enda mer spesifikke i forhold til sektorer? Altså er det slik at vi da ser for oss at for eksempel innlandske restauranter, hoteller som primært betjener det norske markedet, kommer til å eventuelt kunne ganske snart gjøre det bra igjen. Butikker kan gjøre det bra igjen, mens de som da er avhengige av turister gjør det dårligere. Hvordan da i forhold til da industriproduksjon, hvilken grad vil det påvirke industriproduksjon og eksportmarkedene? Jeg vet at dette her blir høyt spekulativt, men hvis noen er villig til å si noe på den spekulative kontoen? Ja, jeg har gått. Men jeg tror jo, sånn som du indikerer, at det er omtrent, at det er nettopp da, det er nettopp de virksomhetene som da, altså kaféer, restauranter, butikker, de vil på en måte løfte seg raskere inn, mens da de våre eksportrettede næringer vil treffes av to ting. For det første så vil de treffes av da forstyrrelser i det internasjonale produksjonsnettverket. Ja. Kunne få problemer med leveranser. Og i tillegg så vil de treffes fordi at den etterspørselen globalt etter det de selger vil gå ned. Og så er det, som Jon Gunnar allerede har vært inne på, hva vil dette få konsekvens for hvordan man organiserer de globale produksjonsverkene i fremtiden? Jeg må si, jeg tror at internasjonal handel er mitt spesialområde. Jeg synes at det er, jeg håper på sett vis at det ikke vil få det. Jeg tror det vil få det. Jeg tror at dette vil kunne gi en dreining mot mindre globale nettverk, mer hjemmeproduksjon, noe mer proteksjonisme. Og det er jo klart uheldig, for vi vet jo at det vil også gi dårligere da, for ressursallokering, mindre verdiskapning. Og jeg har lyst til å trekke frem at det er på en måte, jeg håper at veien henne kan gå mot at vi på et tidspunkt får en type forståelse av, sånn som vi fikk i forbindelse med finanskrisen, at det blir ikke bedre av at vi isolerer oss hvert land, men at vi heller må samarbeide. Unnskyld, Karnelene, kan jeg få lov til å bare stille et oppklarende spørsmål der? Dette er bare fordi at, kan det ikke være at vi kan få mye mindre integrerte produksjonskjeder helt uten proteksjonisme? Altså at vi nå plutselig har oppdaget at vi er mye mer sårbare, så det trenger ikke å være den politiske reaksjonen, men rett og slett bare, vi sier, på denne måten vi har organisert oss på nå, har vi plutselig oppdaget at det gjør oss mye mer sårbare enn det vi trodde på forhånd. Det tror jeg absolutt, men jeg tror at politikken her da har en viktig rolle å spille i å på en måte da bidra til å motvirke en slik utvikling da. Og jeg har lyst til å si at noe av det som jo også har kommet frem i rekken av det som jo skrives her, at det virker jo som at noe av det som kanskje gikk galt her, er at det vi så i forbindelse med SARS, som var siste gang vi ble truffet av et virkelig alvorlig virus, var at det ble da innrammet mye raskere og skadelig mindre. Det ble hevdet at mye av grunnen til det var at på det tidspunktet så var det en mye nærmere samarbeid mellom Kina og USA, når det gjaldt offentlig helse, altså public health. Slik at man spottet og fikk på en måte gjort noe med det mye tidligere. Det har jo Trump gjort sitt til, at det samarbeidet er nå mye dårligere enn det det var. Det var interessant. Det var helt nytt. Men Bente, hvis vi ser fremover igjen, altså hvordan i hvilken grad tror du dette kommer til å treffe finanssektoren? Finanssektoren er jo da oljer det økonomiske systemet vårt. Veldig store, potensielt store tap nå til tross for
myndighetenes krisepakker, og da ikke minst, ikke bare på grunn av smitten, men også på grunn av oljeservice. I hvilken grad vil bankene, når vi kommer gjennom denne krisen, vi begynner å gå opp igjen, være i stand til å finansiere den oppgangskonjunkturen vi håper at vil komme relativt raskt? Eller i hvert fall relativt raskt. Eller i hvilken grad kan bankene være en demper på den? Det er, en del av det vil jo være avhengig av hvor raskt vi åpner opp igjen, sånn som Karen Helene var inne om, for en del næringer. Men det er klart at det er veldig avhengig av de enkelte bedriftene her. Noen har ekstremt trang likviditet. Det er bedrifter som kanskje allerede slet noe med å få det til å gå helt rundt. Og det er klart det er mange banker som kommer til å ta tak på de, fordi det vil jo være spørsmål i disse dager, og det er jo noe bankene også vil vurdere. Er dette næringer som enten må dø nå på grunn av dette, men som ville dødd på et senere tidspunkt uansett, eller hvordan vil de da bli påvirket i et litt lengre perspektiv etter at vi åpner igjen, fordi folk kanskje stopper å handle over en lengre tidsperiode. Så når det gjelder oljeservice, så er det klart vi er jo egentlig relativt ferskt etter 2014 i forhold til at det er jo veldig mange av de som har hatt store tilpasninger til kostnadsnivåene sine innenfor hele næringen. Og da vil det være, tenker jeg, i hvert fall et spørsmål nå om varighet, og hvor vi ser jo allerede mange prosjekter stoppes. Og det er klart, det treffer jo oljeservice ganske direkte. Men den tilpasningen de gjorde, og som jeg tror de aller fleste av de ikke har sluppet veldig opp på, vil nok skjerme de i noe større grad. Men det er som mange sier, det burde kanskje ha vært en større restrukturering i løpet av de foregående årene, som kanskje presses fram nå. Ellers vil jeg si at den generelle mistilliten man nå får til andre land, altså vi ser jo til og med i Norge, så stenger man jo ned deler av egne kommuner. Altså den mistilliten imellom hele Europa er jo nå avstengt grensemessig mellom de forskjellige landene. Det er klart, jo lenger det holder på, jo i større grad vil det påvirke næringslivet, frakten imellom landene og det er den som er liksom vanskelig, tenker jeg, den mistilliten. Har andre land flere smittede enn oss? Kan de menneskene komme hit? Vil de synes at det er ok at nordmenn kommer dit? Vil de få lov å reise tilbake? Du kan jo bare se nå når vil vi få lov til å reise frem og tilbake til Sverige, som jo har en annen strategi enn det Norge har i forhold til nedstengning. Dette vil jo helt klart ha effekter som kan ta litt lengre tid i forhold til kanskje hvordan vi kan klare oss å kontrollere dette i Norge. Peter. Junge Pedersen, oljeservice. Ryddet vi skikkelig opp i 2014-2015? Nei, det gjorde vi jo ikke. Og GIEK var jo ute før denne krisen, før pandemien slo virkelig ut, og sa ifra at her var det en ryddejobb som sto igjen. Og blant annet så hadde vi ikke tatt store nok tap hos kreditorene. Vi hadde rett og slett ikke tatt mange nok båter ut av virksomhet. Det denne krisen gjør, det er jo å synliggjøre nettopp slike svakheter i ting vi har håpet tiden skulle rydde opp på. Det synliggjør når vi ikke har gjort det tilstrekkelig i de gode tidene. Samtidig så er det også sånn at det er noen ting myndighetene kan bistå i dette, det er andre ting myndighetene ikke kan gjøre så mye med. Hvis vi ser tilbake på historien, så er det ikke rart at vi har innrettet oss sånn vi har. Vi har hatt en periode på en 10-15, kanskje enda lengre år, siden den første nordiske finanskrisen tidlig på 90-tallet, hvor vi egentlig har hatt kunstig lave tap i bankvesenet. Så folk har ikke vent seg til at banker over tid skal ta noen tap for å være med å smøre omstillingen i økonomien. På samme måte så har vi etablert oss, og vil til enhver tid etablere tiltak som i krisetider virker systembevarende. Det gjør vi ikke bare i krisetider, vi gjør det i normale tider også. Vi vet hva vi har, og vi har organisasjoner og bedrifter og mennesker som jobber i de etablerte næringene og de etablerte strukturene, er flinke til å forsvare ordningene som beskytter dem selv. Mens de virksomhetene som enda ikke finnes, de næringene vi skal leve av fremover som enda ikke har noen ansatte, de har jo ikke noen talsmenn i dette.
det er symptomatisk for finansnæringen at vi legger stor vekt på å bevare de systemkritiske institusjonene. Men det ligger jo i det at når vi får kriser og utfordringer og omstillinger som utfordrer selve systemet, så er den initielle reaksjonen å bevare noen av systemene, og noen av systemene har kanskje vært med på å føre oss dit vi er. Akkurat i denne krisen så er det annerledes, fordi det er en sykdomsutløst krise, og den er, som Karen-Helene var inne på, hoveddelen av de negative økonomiske konsekvensene er utløst av tiltak mot smitte. Men den synliggjør en del svakheter i de økonomiske systemene også. Det var nydelig, for da spiller ballen opp for, hva skal jeg si, tredje hovedtema, som er type myndighetenes respons, eller hvilke tiltak har myndighetene fattet, hvor gode er de, og ikke minst, er det andre tiltak de burde ha. Så når du sier at det er en tendens til at alle tiltak er systembevarende, så var det en interessant kritikk av regjeringens kontantstøttepakke fra i går, fra sjefen for Cutters, som sier at dette nettopp er noe som hjelper døende. Det var hans litt tabloide måte å formulere det på, men i alle fall modne selskaper, og jeg er også selskap som har da fallende omsetning, fordi at støtten blir basert da på tidligere omsetning, mens det da straffer relativt sett nye selskaper, selskaper som har voksende omsetning. Så jeg gjerne vil ha en oppfatning. En er dette helt spesifikt, men gjerne mer generell type på hvor gode har de tiltakene myndighetene har kommet med så langt? Burde de vært innredet på en annen måte? Og ikke minst, hva kan vi forvente oss fremover? Og hvor, og sist, hvordan skal dette finansieres? Karen-Helene, du var på Dagsnytt 18 og forsvarte pakken i går. Ja. Jeg tenker at dette her er... La meg begynne med å si at jeg i utgangspunktet så er jeg veldig enig i Jon Gunnarsens observasjon om at vi tenderer ofte i krisetider til å bli for opptatt av å bevare det som er, snarere enn å på en måte da også bruke de til fornyelse. Obamas stabssjef var kjent for å nettopp si at ikke la en krise gå på en måte utnyttet hen, bruk den til fornyelse. Og det er et synspunkt som det er lett å dele. Men så vil jeg da våge å påstå at dette her er en annen type krise. For det er når man rett og slett lukker ned eller ber om en adferd som i praksis innebærer nedlukking, så blir ting annerledes. Og da mener jeg at da er det riktig av myndighetene å gå inn med støtteordninger. Fordi at her er det mye virksomheter hvor det er liv laget, og de må vi sørge for at overlever. Så er det det å da utforme den typen pakker, kompensasjonstiltak, er jo veldig vanskelig. Og jeg synes at det som regjeringen så langt har gjort, gitt på en måte rammene her, har vært både målrettet og godt innrettet. Vi sitter gjennom en, på en måte de har gjort noe på lån-garantisiden, de har tatt for seg på en måte lønnskostnader i forbindelse med permitteringsregler, og nå kommer denne kontantstøtten som da griper fatt i de faste kostnader. Jeg synes at den måten de har satt opp nå kontantstøtten på, hvor de på en måte har latt det være uavhengig av hvordan man organiserer seg, uavhengig av størrelse, altså ikke innført type restriksjoner som lett kan gjøre at man da får uberegnede effekter, synes jeg er fornuftig. Jeg synes også den virker målrettet i forhold til hvordan de da har lagt opp hva som skal dekkes. Og så er jeg samtidig helt enig med den påpekningen til han i Cutters. Dette at du får en forskjellsbehandling i forhold til de som da har fallende omsetning versus de som har økende omsetning. Men jeg tror det er noe med at det er grens for hvor mye vi øyeblikket kan forlange. Og jeg tror at det rett og slett er
det er vanskelig å se hvordan man også skulle kunne ta det hensynet. Så uavhengig av hvor enig jeg kan være det, så tenker jeg at jeg synes at det som er blitt gjort så langt er veldig bra, og det jeg mener at regjeringen skal ære av at de har kommet raskt på banen. Men så er det med realitet at dette koster jo uhormelig mye penger. Så det er jo ikke noe tvil om at vi kan ikke fortsette med dette her i all evighet. Så vi må videre når det gjelder smittevernstiltak som er mindre inngripende, gir mindre behov for kompensasjonstiltak, og som rett og slett da gir vern langs på andre måter. Jeg kunne godt tenke meg, nydelig, men jeg kunne godt tenke meg å komme tilbake til det siste poenget litt senere, bare typ i hvilken grad tiltakene er reverserbare, hvordan vi igjen kan gjenopprette, hva skal vi kalle, finanspolitisk disiplin, at vi litt i en unntaksposisjon nå, men ta og snakke mer om selve tiltakene først. Så går poeng sånn at Bente eller Jon Gunnar, har dere kommentarer på det, på type pakkene generelt, hvor godt innrettet de er? Altså min sånn, hva skal jeg si, litt markedsøkonomiske ryggmargsrefleks er vel at de har vært lovlig generøse og ikke nok innrettet på effektivitet, men mine meninger teller ikke her. Nei, hvis jeg kan skytte inn på det også, så tror jeg er helt enig med Karen Helene i rosen av den innsatsen som er kommet. Den har vært målrettet, den har vært effektiv, og den har vært svært rask. Samtidig så har man jo allerede etablert støtteordningene, eller hva skal jeg si, beslutningsstøtteordningene, i forhold til å få analysert konsekvensen av det vi holder på med. Man forbereder seg på at man skal justere de tiltakene som kommer, men på samme måte som man kom inn med smittetiltak, som vi har fått 3-4 millioner eksperter i Norge nå som diskuterer nytten av, så har de også kommet med økonomiske tiltak som i utgangspunktet kan være, det er i dette tilfellet kanskje ikke for brutale, men tvert imot for generøse, men det er nødvendig. Altså, i den fasen av krisen vi er i nå, så handler det ikke om at systembevaring er en dårlig ting. Nå er systembevaring å bevare de som skal være med å bygge samfunnet etterpå. Det er et ubetinget gode. Så i så måte så synes jeg tiltakene har vært både effektive og generøse og riktige. Og tilpasningen vi nå ser er jo at man begynner allerede å se noen positive effekter av dem. Men det er på noen områder hvor myndighetenes tiltak ikke vil kunne være gode nok. Og det er særlig den vanskelige broen vi har å bygge, det er å vurdere risiko før, under og etter krisen. På det området så mangler vi fortsatt noe i forhold til myndighetenes tiltak. Det er et område der staten ikke er veldig god. De har vært veldig gode på å stille likviditet til rådighet, men den likviditeten hjelper lite hvis den ikke når ut i markedet som skal bruke den også. Kan du utdype litt mer, fordi at, beklager, det kunne høres ut som en selvmotsigelse hvis man sier at myndighetene ikke har vært gode nok til å vurdere risikoen, og så sier at myndighetene faktisk ikke er særlig gode til å vurdere risiko. Ja, nei, jeg mener akkurat det samme, nemlig at myndighetene er ikke gode til å vurdere risiko, og de skal i liten grad forsøke å gjøre det også. De må prøve å basere seg på de markedsmekanismene som allerede finnes. Men det handler jo om å sørge for å beskytte de delene av næringslivet som vi regner med skal kunne fungere, både gjennom krisen og etter krisen. Vi kommer til å måtte bygge på det næringslivet vi hadde da vi gikk inn i krisen, når vi skal ut av det også. Og det betyr at de må hjelpe sunne bedrifter til å overleve. Og sunne bedrifter, de risikovurderes ikke riktig i dag. Men er ikke dette nettopp en type spørsmål? Altså, så det du sa tidligere var at myndighetenes tiltak har en tendens til å være systembevarende. Ja. Og så har vi nå en kontantstrømsordning som sier at vi gir støtte basert på tidligere omsetning. Og ja. Så har vel dere også alle vært helt enige om at fremtidens næringsliv faktisk etter denne krisen kommer til å se annerledes ut. Antagelig vil vi reise mindre, og vi kommer til å reise mindre i flere år. Det er mulig at vi kommer til å fly mindre, færre hotellovernattinger og så videre. Slik at har vi ikke en tendens til at de tiltakene vi gjør nå nettopp
holde liv i da deler av næringslivet som burde ha en massiv omstrukturering allerede nå, og rett og slett at insentiveffektene blir gale ved bare å gi kontanter? Jo, over tid så vil det være det, men det vi snakker om nå er jo krisetiltak som i realiteten er en slags timeout i forhold til næringslivet. Å skulle drive grunnleggende samfunnsomstilling og systembygging i det vi er inne i en krise som nettopp har begynt, det tror jeg ikke er noen god idé, fordi vi har ikke noe godt grunnlag for å få beslutningene for det. Jeg vil gjerne gi Bente ordet, men hvis jeg bare kunne raskt på det, så det du sier nå er at det du ser for deg av disse tiltakspakkene nå, det er bare en veldig midlertidig ordning. For ja, nå i en situasjon hvor vi vet bare ikke hva som skjer, det er nærmest vi er i krigens åkere, og så hvor vi da, hvis dette letter litt, selv om vi da vil ha store smittevernstiltak, også om 3-4 måneder, at vi vil da få endringer på disse tiltakene. Ja, det tror jeg. Vi ser allerede at de har begynt å sette opp et apparat for å få nettopp klarhet i den tåken. Vi ser at det er satt opp et ekspertutvalg som skal bistå det normale embetsverket med å få oversikt over situasjonen. Vi ser at partene i arbeidslivet, som har vært veldig aktive tidlig med å komme med mange ulike kreative tiltak, allerede er engasjert i nettopp å finne ut ok, hva er dette er det som virker best, og hva er det vi kan trenge mer og mindre av. Vi kommer til å se det samme i de tiltakene som er gjort i kreditmarkedet, for eksempel. Hva av det myndighetene har gjort er det som virker og faktisk tilfører likviditet til næringslivet, og hva er det som ikke virker. Jeg synes regjeringen har vært tydelig der i forhold til at nå gjør vi det vi skal med en gang. Vi kommer til å justere de tiltakene som er her etter hvert som vi vet mer om hvordan ting utvikler seg. Bente? Jeg er veldig enig i det de gjør, og jeg synes det er vanskelig å kritisere den ene pakken kontra den andre, fordi det kom brått på, og jeg har egentlig vært imponert over hastigheten de har klart å komme ut med pakkene på. Jeg tror de er veldig brede nå, det tror jeg i veldig stor grad også bidrar til at mange bedrifter permitterer i stedet for å si opp folk. Altså at du roer på en måte ned litt situasjonen for mange bedriftseiere. Men det er også en annen viktig effekt av dette, det er jo at så lenge det tilføres likviditet, så vil man fortsette å betale regninger og fakturer. Og fordi hvis det også hadde stoppet opp, og vi har jo sett tendenser tidligere, og det kommer vi kanskje til å se nå også, at veldig store bedrifter med mye makt overfor sine små underleverandører krever lengre forfallstider, hvilket igjen da blir veldig vanskelig for de små bedriftene. Men jeg tror dette er en kort varighet, det at pakkene er så brå, og så kommer de til å bli mer målrettet i forhold til å se da, hvilke bransjer og næringer er det som kommer opp og begynner å fungere igjen og bør kunne klare å stå på egne ben, og hvilke trenger litt lengre support enn andre. Karen Helene? Jeg har lyst til å føre til at det er sånn som jeg opplever da, spesielt da, også denne kontantstøttepakken, så er jo det en ordning som er ment å på en måte kompensere de som blir truffet av da de norske smittevernstiltakene. Og nettopp... Dette er et spørsmål jeg lurer på, for ja. Jeg synes det er vanskelig å si at de blir truffet av de, uten å bli filosofisk, men truffet av de norske smittevernstiltakene. Ja. Hvis vi da sier at dette er nettopp hva som er... Dette er en optimal respons fra myndighetene, gitt en folkehelsekrise. Kan vi da si at bedriftene er truffet? Altså, er dette noe annet enn hvis det hadde vært uvær og... Eller plutselig faller etter... Ja, så det er to spørsmål her. En er i hvilken grad det er mulig å skille mellom type andre myndigheters respons og våre myndigheters respons. Og det andre er hvis våre myndigheters respons er optimal, gitt den sykdomskrisen vi står overfor, er det noe vi da nærmest de må kompensere for de påleggene vi skulle nærmest heller... Vil vi ikke heller bare takke dem for at de er villige til å beskytte oss? Hvis du forstår hva jeg mener, om jeg ikke var presis. Jo, jeg skjønner hva du mener. Dette er jo en litt sånn filosofisk spørsmål. Så jeg tenker at her er det jo ikke egentlig, det er ikke et svar her med to streker. Så
jeg mitt, sånn som jeg har på en måte resonert for meg selv, så tenker jeg at det er en forskjell på om vi rammet av at den norske regjeringen tar et valg og sier at vi stenger ned virksomheten din, eller vi forlanger at du legger om på en måte som gjør at du realiteten ikke kan drive lønnsomt, eller vi forlanger av, mer eller mindre at forbrukerne ikke tar besøk i virksomheten din, og om de truffet av et oljeprisfall. Fordi at jeg tenker at regjeringen har et valg, det jo et strategivalg her, ref hva vi ser i Sverige, hvor det jo mindre nedstengning. Så jeg tenker at på sett og vis at, da, at det en rimelighet i at de som da treffes av regjeringens tiltak, de må kompenseres. Og at de kan da kompenseres en periode, vil jeg merke ikke så veldig lenge. Men at når det da gjelder da vår eksportrettede virksomhet, vår da oljeavhengige virksomhet, som da rammes av da en global nedsmelting av dramatisk fall i oljeprisen, der kan vi ikke på en måte tenke oss at vi skal gå inn og bruke samme type ordning. For det vil sette en presedens som vil være, og jeg enig med deg, helt umulig. Jon Gunnar, Bente? Ja, bare for å skyte inn i det, så er jo det, det vi har valgt å gjøre, er jo å bygge en samfunnsmodell hvor det en samfunnskontrakt mellom næringsliv, innbyggere og staten. Og næringslivet jo på samme måte som oss som innbyggere en del av dette samfunnet og en del av det fellesskapet. Og vi har valgt å legge mye av vår risikodempende kapasitet og kompetanse i offentlig sektor og på offentlige budsjetter, og betaler jo også inn mer i skatter og avgifter og arbeidsgiveravgifter og merverdiavgift og hva det måtte være, enn de aller fleste land i verden. I tillegg så har vi lagt et grunnrenteprinsipp til grunn for beskatning når det gjelder olje og energi, for eksempel, som gjør at vi har bygd fellesformue i stedet for å bygge privatformue. Og nå, jeg synes ikke det noe galt i at når staten griper inn og påvirker næringslivet i det omfang det nå gjør, av hensyn til dette fellesskapet, så er de også med og hjelper det næringslivet som en del av å betale for dette fellesskapet. Og vi vet jo at når vi kommer ut av krisen igjen, så kommer vi til å måtte betale for en del av disse tiltakene, og det kommer til å være det næringslivet som har fått hjelp nå, som skal bære det gjennom skattene det selv betaler, avgiftene det selv betaler, og skattene og avgiftene som alle vi som innbyggere kommer til å betale. Bente? Jeg synes Jon Gunnars oppsummering på det var veldig bra. Det vi er alle med på å betale for det som av hjelpepakker nå, og vi må være med på oss og betale for det igjen etterpå. Men det en viktig del av samfunnskontrakten, men jeg tror helt uavhengig av det, så kommer vi nok til å se en stigning i arbeidsledigheten etter dette er over. Og vi kommer helt sikkert til å ha støttet mange bedrifter som man i ettertid kanskje så ikke man burde ha støttet. Det kommer til å være mye læring etterpå. Men nå så tror jeg det veldig riktig å gjøre det man gjør, fordi vi håper vel alle at vi ser på oss en kort nedstengningsperiode, hvor dette et bredt, veldig bredt virkemiddel, og som deretter smalnes inn. Så det det, for det leder over til langsiktig budsjettbalanse. Hvordan skal vi faktisk betale for dette? Dette kommer til å koste til kontantstøttepakkene som kom i går, kommer til å være ekstremt dyre. Samtidig som vi har vel i liten grad fokusert på, massiv reduksjon i skatteinntektene. Det nødt til å komme, utenom at jeg har sett tall på dette. Vi ser også da en dramatisk fall i statens oljeinntekter, slik at underskuddet på statsbudsjettet kommer til å være dramatisk mye større. Vi kommer til å sprenge handlingsregelen så det jomer. Så to spørsmål da. En, hvis jeg har lov til å stille første spørsmål til unge avhengig, så vel Finansdepartementet vel tradisjonelt vært mer opptatt av budsjettdisciplin, og hvor budsjettdisciplin ligger, eller langsiktig bærekraft i de offentlige budsjetter, ligger nærmere hjertet enn det nødvendigvis for enhver stortingsforsamling. Så hvordan den type maktdynamikken her? Og fortell dere alle, hvordan ser vi for oss at vi skal komme oss tilbake til en eller annen form for langsiktig
budsjettdisciplin, er vi i stand til å revurdere de tiltakene vi har faktisk gjennomført? Kan vi kjøre det tilbake, eller vil, er det en veldig stor grad av permanens i disse tiltakene? For å begynne med det første i forhold til langsiktighet kontra kortsiktighet, så vi ser jo allerede nå at det begynner å komme noen sånne ideologiske flagg på kompromissene rundt krisepakkene. Så det kommer vel neppe til å bli noe bedre i tiden fremover. Egentlig så er jo staten satt opp slik at Stortinget skal være det langsiktige og tenkende organet som skal fatte de strategiske beslutningene, og så skal departementene være mer utførende institusjoner. I løpet av veldig kort tid i norsk politisk historie så ble det der byttet om. Og nå er vi inne i en nyhetssyklus hvor nyhetssyklusen er i 24 timer og kanskje kortere. Og hvor det er et ekstremt detaljfokus i den lovgivende forsamlingen sammenlignet med hva som var, skal jeg si, intensjonene bak den modellen vi bygde opp. Man diskuterer ting på forskriftsnivå i Stortinget, man vedtar bevilgninger som er nede i under 1 million kroner størrelse. Og noe av det som følge av at man lever i en annen mediesyklus enn vi gjorde. Vi har bygd en del innebygde mekanismer i det norske samfunnet for å beskytte oss mot for mye kortsiktighet. En del av det er automatiske stabilisatorer i det økonomiske systemet, knyttet til nettopp petroleumsfondet eller pensjonsfondet utland, handlingsregelen, Norges Banks ansvar for rentepolitikken, trepartssamarbeid i arbeidslivet og en veldig høy utgiftsgrad i offentlig sektor. Altså offentlig sektor står for opp mot 60% av verdiskapingen gjennom sin etterspørsel allerede i utenfor krisetiden. Dette systemet inviterer til at man blir kortsiktig og sterkere nyhetsfokus er. Og en av de tingene som både forskere og andre samfunnsaktører antagelig kan bidra til, det er jo at vi, når vi nå diskuterer nettopp virkningene av tiltakene og hvordan vi skal komme oss ut av dem igjen, det er at vi har respekt for at vi skal fatte den type beslutninger på basis av brede og gode analyser, og ikke delvise vurderinger. Vi har vært flinke til å ha et system med offentlige utredninger, med høringer, med et faglig embedsverk som så går gjennom tilrådingene, og så fatter vi beslutninger. Nå fatter vi beslutninger på bakgrunn av dårligere beslutningsgrunnlag enn vi har hatt tidligere, og tendensen i den offentlige debatten, den er jo til å ville se bare biter. Hver eneste bit som kommer ut er interessant, og vi begynner å diskutere på bakgrunn av den. Jeg tror det er viktig å holde den disiplinen vi har hatt, i at når vi diskuterer grunnleggende tiltak, så må vi også diskutere dem med et faglig grundig oppsett rundt. Og det er derfor jeg mener at en av de mest imponerende tingene ved tiltakene myndighetene har gjort, er dette at de allerede har satt i gang ekspertgrupper for å begynne å vurdere dette. Det er et lovende tiltak i god norsk fellesskap. Sånn. Bønter, Karen Helene? Ja, jeg tror det er nok disiplin til at man vil klare å komme tilbake, men jeg tror at det både vil være riktig og viktig å bruke noe tid på det. Men man har jo egentlig ikke noe valg, tenker jeg. Man må tilbake, og så er spørsmålet om måten man gjør det på, og den kan nok oppleves vanskeligere for noen enn for andre. Men denne ekspertgruppen betyr jo at de allerede nå på tidlig tidspunkt planlegger hvordan man både skal målrette og kunne komme tilbake. Ja, jeg er helt enig med de to foregående. At jeg tenker at når vi på en måte er gjennom dette her, så handler det om å komme tilbake til den disiplinen vi har hatt. Og den tenker jeg. Og det er jeg egentlig ganske sikker på at det gjør vi. For vi har talt, og vi er så heldige i dette landet å ha i forhold til veldig mange andre land. Generelt veldig fornuftig politikere, godt hjulpet av et sterkt embedsverk. Slik at det er jeg ikke egentlig så veldig urolig for. Det er jo klart at det, rent sånn etisk så er det en utfordring her, at vi trekker jo nå på et fond som var ment å da i større grad da komme kommende generasjoner til gode. Så jeg tenker jo at
vi etterlater da kommende generasjoner nå med mindre penger og med klimakrisen på toppen, så det er jo det er en forskyvning her av ulemper som ganske formidabel. Så jeg er egentlig, jeg synes at det meste nå handler om at vi må det Jon Gunnar var inne på denne samfunnskontrakten, som jeg synes at det er et veldig godt poeng, at nå har vi fellesskapet stiller seg bak en rekke tiltak nå, og derfor er det naturlig at fellesskapet må også dele byrden. Men da må vi ved hjelp av disse nå ekspertgruppen som kommer, samtidig bli flinke til å på en måte da sortere ut hva er det vi må ha tiltak, hva er det som faktisk er effektivt, og hva kan vi greie oss uten. Og bare for å da reise en ting som har blitt nevnt en del ganger, men som jeg synes er relevant i forhold til også da dine påpekninger, Espen, i forhold til da hva er det vi bruker penger på. Dette med som har skjedd med at kommuner går inn og lager egne regler, da hyttekommuner som da stenger ned og sier at turister ikke får komme, det er jo noe som da, ja, sånn som jeg leser da, de helsefaglige myndighetene, ikke nødvendigvis er spesielt effektivt fra et helsefaglig synspunkt. Så har vi sett en del argumenter av typen at vi skal ikke reise dit, for vi skal ikke belaste Røde Kors, for at vi faller i skjernebakken og brekker bena. Men vi gjør jo en god del ting hver dag som er farlig. Vi kjører bil mye fortere enn 20 km i timen. Vi gjør andre aktiviteter som vi vet at det er en risiko forbundet med, og som vi likevel tillater. Og det er jo nemlig et paradoks at de kommunene som da stenger ned, også er de hvor vi da ser nå daglig da medieinnslag, som da, hvor vi ser at den lokale omsetningen faller så voldsomt i mangel av turister, at de da i stor grad etterspør nettopp de ordningene som kommer. Og det er jo nærmest litt paradoksalt. Så, men jeg tenker altså, vi må få effektive tiltak på kort sikt, vil også gjøre at vi kommer raskere tilbake til den slik vi ønsker å ha det. Også når det gjelder det finanspolitiske. Det synes jeg var en god oppsummering for at nå vi bare... Så det siste temaet vi kan tenke på før vi tar spørsmål fra salen var om dere har noe råd for hvordan som en bedriftseier, hvordan operere i et, hva skal vi si, for det som kommer i alt her, det er at vi ikke vet. Vi vet ikke hvor alvorlig blir smittespredning, vi vet ikke hvilke tiltak kommer myndighetene til å fatte for smittebegrensning, hvilke tiltak kommer de til å gjøre for å støtte næringslivet, selv om det jeg forstår det på, at dere mener at de fleste, i hvert fall med mindre, kanskje ikke med alle smittevernstiltakene, men i alle fall de økonomiske tiltakene, har vært gode, men vi vet heller ikke da hva som andre myndigheter vil gjøre av smittevernstiltak, hvordan folk reagerer, eller hva som da for oss også skjer med oljeprisen. Så hvordan, har dere noen råd om hvordan en type bedriftsleder eller bedriftseier bør operere i en slik kaotisk tid? Hvordan bør man fatte beslutninger? Bente, det ordet først går til deg. Jeg tror det viktigste for bedriftseiere i dag er å lage alternative scenarier for sin bedrift, fordi det er den de kjenner. Og i forhold til sin virksomhet, hvor man lager scenarier på hvordan utviklingen vil være, hvordan den vil tas opp. Veldig mange av de er jo avhengig av hvordan utviklingen vil være i andre land. Ja. Ikke bare her i Norge. Og jeg synes kanskje det aller viktigste ved disse scenariene er jo at når man lager kanskje 2-3 scenarier, er at man setter inn tiltak hvis de forskjellige situasjonene oppstår. For da har man forberedt seg på forhånd, man har tenkt igjennom på forhånd, hvis utviklingen går i den og den retningen, så gjør man de og de tiltakene. Ellers er det jo veldig viktig akkurat i sånne situasjoner å ha en veldig tett kontakt med sin verdikjede, altså med både kunder og leverandører, og få til kanskje en mye høyere grad av samarbeid også om både levering av varer, men også av oppgjør for dem, sånn at man ikke ødelegger likviditeten for hverandre, og derved skader den verdikjeden man er en del av. Dette er jo forskjellige utfordringer avhengig av forskjellige bedrifter, men jeg tror de som er gode på å lage alternative scenarier og setter opp og tenker gjennom hva de må gjøre, gitt et av de forskjellige oppstår, de vil være mye raskere til å ta de nødvendige beslutningene når
tiden går fram videre framover. Jon Gunnar? Dette er håndtering av risiko? Ja, det er håndtering av risiko, det er håndtering av likviditet, og det er håndtering av det som er de underliggende verdier i bedriften. Vi vet jo allerede at den underliggende, viktigste formuesverdien vi har i landet, det er nåverdien av arbeidskraft. Så det å bevare og utvikle den er grunnleggende nødvendig. En av årsakene til at vi har høy levestandard i Norge, det er at vi har hatt høy produktivitet. Vi har hatt god evne til å legge mye verdi inn i hver arbeidstime. Det å kunne gjøre det og prøve å få til å øke verdien av egen arbeidskraft i den tiden den ikke kan brukes til noe annet, det må være et veldig viktig tiltak. Det andre vi ser, det er jo at myndighetene de kan gjøre en del ting på finanspolitiske tiltak. De kan flytte etterspørsel som de vet ville ha kommet til 2021 og 2022 og 2023 inn i 2020. På samme måte så handler det jo i bedriftene om å sørge for å flytte etterspørsel som vi vet vi skulle hatt i disse ukene her og de nærmeste ukene og månedene, over til perioder hvor du igjen blir i stand til å levere det. Som Karen Helene har vært inne på, jeg tror dette vil åpnes gradvis, både som følge av at vi er nødt til å gjøre det, men også fordi vi blir mulig å gjøre det. Vi blir mer bevisst over hvordan vi kan gjøre det. Vi får bedre oversikt over sykdomsbildet. Vi er mer vant nå til å håndtere alt fra håndhygiene til befolkningsavstand og så videre. Det er bare å gå ut på gata og se hvordan vi oppfører oss i møte med andre, og se at det allerede har forandret seg. Her kan også myndighetene antagelig komme med tiltak som hjelper nettopp det å flytte etterspørsel fra en periode hvor du har liten likviditet til å gjennomføre det, eller ikke tør, til neste periode. Reiselivet er et typisk eksempel. Et hotelldøgn som ikke er brukt i dag, det kan etterspørres til neste år, men det kan aldri gjenskapes, for tiden har gått. Men hvis du hjelper etterspørselen til å flyttes over til neste år, vel, da har du i hvert fall en inntektslinje som det går an å gjøre noe med, som det går an å forberede seg på. Så generell opprusting av din egen produksjonskapasitet, enten den er folk eller lokalen eller virksomheten du driver, det er antagelig den mest fornuftige aktiviteten du kan drive. Passe på å holde kontakten med kundene, selv om de ikke leverer deg inntekter i dag. Vi merker jo selv i vår egen bransje, den delen av finansnæringen som ikke har fått noen offentlige tiltak rundt seg, at vi har betydelig mer aktivitet på en del områder enn vi pleier å ha. Det er bare inntektene som mangler. Lene, har du noe å legge til? Ja, nå er det veldig mye. Det var nydelig. Ja, nå er det veldig mye viktig som har vært sagt her. Så la meg ikke gjenta det. La meg heller prøve å legge til noe. Og det jeg tenkte på er at i disse tider så ser vi jo at vi har endret arbeidsmåte i stor grad. Så jeg tenker at på den positive siden så handler det om at dette går ikke for alle. Men for noen så er det jo en viss læring her i at det rett og slett går an å drive mer kostnadseffektivt, tror jeg. Hvis vi gjør noe, at vi slapper å reise igjen. Ja. Litt i vær hos folk. Ja. Og jeg tror jo at når dette er ferdig, så tror jeg at det vil for eksempel bli mindre reiser av den typen som faktisk kan erstattes med gode digitale løsninger. Og det vil jo igjen gi da reduserte kostnader. Og så er det jo det bedrifter som har vært imponerende nå i Ressettes da å skape ny etterspørsel for det å se hvor de, ja, alt fra dette, ja, seinmakere som kaster seg rundt og da produserer smittevernutstyr i stedet. Men dette er jo noe som på en måte bare enkeltvise bedrifter kan få til nytt på en måte hva de holder på med. Men det er åpenbart en tid også for kreativitet. Så både som Obamas statssjef og som nesten Schumpeter, ja. At vi lærer noe av denne krisen, eller vi kan utnytte den. Her er et spørsmål som er om delvis om nordmenns kjøpekraft, og delvis samme tema som Karen Helene var på Dagsnytt 18 om i går, og det er, hva skal jeg si, en nærmest byrdefordeling. Så en er at det er jo ingen tvil om at i hvert fall smittevernstiltakene har truffet veldig, veldig skjevt. Mellom for eksempel da statsansatte, som da har garantert lønn, og folk som jobber for eksempel som restauranter eller frisører, altså når vi da ikke tenker på eierne, men de som faktisk jobber der.
folk som i smitteutsatt sektor, hvor man ikke kan bruke digitale løsninger. Sånn at hvis vi glemmer bedriftene og de støttetiltak vi har for bedriftene, men likevel det inntektsbortfallet man da måtte få, hvordan tenker vi da på, igjen på byrdefordeling nå, og også om dere har noen oppfatning om type lønnsnivå i statlig versus privat sektor fremover? Altså det er åpenbart at staten gir tryggere jobber, men det kan være at vi nå har bare gjennom denne krisen lært at den tryggheten kanskje har en enda større verdi enn det vi trodde tidligere. Så skal folk være villige til å ta sjansen på å jobbe i privat sektor, om vi da rett og slett trenger større forskjeller i lønn, nettopp fordi at statsansatte da får denne forsikringen som kommer. Bente, kanskje hvis du vil begynne? Ja, det er jo et vanskelig spørsmål da. Men lønnsnivået i statlig sektor har vel, i hvert fall sånn som jeg har erfart, økt ganske godt de siste årene. Jeg opplevde vel ganske ofte å miste ansatte, godt betalt ansatte til statlige institusjoner. Så det er nok lagt for spesielle typer stillinger, så er nok det økt ganske kraftig allerede. Da. Men jeg tror nok at det vil jo uansett være en begrensning, da, for det vil ikke være så mye statlige stillinger at alle på en måte kan jobbe der. Og det ønsker vi jo ikke, tvert imot. Det er mange nok. Det er akkurat det vi ikke ønsker, så hvordan får vi den balansen? Ja. Nei, det er jo viktig at de tiltakene som nå kommer i ettertid, som Jon Gunnar også nevnte, at staten kan sette i gang en del tiltak som egentlig var planlagt senere, og man kan starte det tidligere, at ikke det bygger opp nye statlige stillinger, men at man da faktisk bruker det private næringslivet, slik at de nye stillingene eller opprettholdelse av stillinger skjer i privat sektor og ikke i statlig. Så det vil jo være målretningen av de tingene man gjør nå, og de tiltakene man gjør videre, som kan være på oss og styre det. Karen Helene? Ja, jeg synes det var kloke ord fra Bente. Helt enig i at vi må passe på de tiltakene som nå kommer, at de ikke først og fremst bare fører til en crowding out av privat sektor. Og så er dette i utgangspunktet, så tenker jeg en lønnsforskjell mellom statlig og privat sektor er et vanskelig spørsmål. Jeg mener, ja, den vi kan heller ikke komme dit at vi ikke greier å rekruttere gode mennesker til forvaltningen. Tenk på for eksempel i dag hvor utrolig viktig det er at det sitter flinke mennesker nå rundt omkring i da Finansdepartementet og Næringsdepartementet, som kan bidra til at vi da får gode løsninger på bordet. Men så litt knyttet til, men så mener jeg at det er relevant nå i forhold til da du, Espen, spurte om hvordan er det vi kommer oss tilbake igjen. Og da mener jeg jo at nettopp også, som jeg da sa i Dagsnytt i går, at hvis vi skal tenke byrdefordeling og komme tilbake til da en på riktig på en måte vei finanspolitisk, så begynner vi måtte se på lønnsnivå, altså lønnsveksten, rett og slett, i stat og kommune. Og en måte at rett og slett vi, som da sitter der med gode, sikre jobber og god, sikker pensjon, kan bidra på, er jo på ha en klar moderasjon, eventuelt en frys, i noen år som kommer. Jubinar? Nei, det er ikke mye å tilføye i forhold til det. Bare nyansere det litt i forhold til at jeg tror ikke staten oppleves som lønnsledende kanskje i Oslo, men i veldig mange kommuner rundt omkring i landet, så har særlig kommunaladministrasjon ikke blitt oppfattet som noen etterslep i forhold til lønnsomhet og lønnsnivå i kommunene det gjelder. Vi har en veldig flat lønnsstruktur i Norge, og vi har en ganske flat lønnsstruktur i offentlig sektor, og det slår ulikt delt ut i ulike deler av landet og for ulike typer virksomhet. Det synliggjør dette, det er jo rett og slett at vi har ventet oss til en del ting. Vi har ventet oss til at det egentlig ikke er noen risikoforskjell, for eksempel på å være ansatt i privat virksomhet og offentlig virksomhet. Og nå har vi på en veldig brutal og rask måte fått synliggjort at jo, det var det visst likevel. Noe tilsvarende kan det være også for eksempel i forhold til diskusjonene rundt pensjonsordninger, som også er grunnleggende forskjellige mellom privat og offentlig virksomhet enn så lenge.
Så at vi får noen diskusjoner rundt dette, det tror jeg er både betimelig og nødvendig, men forskjellen og behovene er nok veldig ulike i ulike deler av det offentlige systemet. Jeg tror ikke det er mange som synes sykepleierne fremstår som overlønnet i disse dager, og de synliggjør også en viktig arbeidsgruppe som vi kanskje har latt det går litt for langt med i forhold til hvor spekulativt man har operert, for eksempel når det gjelder stillingsbrøker og stillingshjemler. Veldig god påpekning. Tusen takk. Spørsmål her om, som jeg synes er vanskelig, jeg underviser hele denne uken om valutamarkedet. Så det er noen som da ønsker å... Så jeg mener at prediksjoner har vi ikke lyst på, men vi har allikevel sett, igjen har vi sett dramatiske bevegelser i kronen de siste ukene. Dramatiske kroner ikke bare i forhold til amerikanske dollar og euro, men også i slik i forhold til svenske kroner, tjekkiske koruna, polske zloty, så det er ikke bare en lite land med en liten valuta effekt. Så om noen har noen type kommentarer på type 1, det strukturelle, hva dette egentlig kronesvekkelse betyr reelt sett en reallønnsnedgang for oss alle som blir betalt norske kroner. Hvilken betydning det eventuelt har for norsk næringsliv. Og om denne type volatilitet eller usikkerhet om kronekursen er noe vi må vende oss til fremover. Jon Gunnar, du kan begynne siden du er i bildet. Ja, nei, jeg tror jo dette synliggjør at valutakursen for oss har hatt en veldig viktig risikodempende funksjon. Og så kan den i visse krisetider, så kan de utslagene bli for alvorlige, og da har vi heldigvis en oppegående sentralbank som har visst å intervenere når utslagene har blitt for store, uten å gi for tydelige holdepunkter om hva som skal være riktig eller galt nivå. Det kan det være veldig farlig å ha sterke meninger om. I utgangspunktet så er en flytende valutakurs risikodempende for norsk økonomi, og jeg tror ikke minst etter oljekrisen eller oljeprisfallet vi hadde i 2014, så var jo en svakere krone enn vi egentlig kunne forklare gjennom de vanlige modellene med på å dempe kriseutslagene i norsk økonomi, fordi det gjorde det mulig for andre deler av eksportnæringen enn oljesektoren å få økt sin konkurransekraft. Og det var en bred enighet, ikke minst en konsensus i arbeidslivet, om at man lot nettopp den svake kronen ta en del av de tilpasningene det var nødvendig å gjøre i forhold til norske lønnskostnader. Så ja, det er en del ubehagelige virkeligheter som blir påpekt gjennom den, eller synliggjort gjennom den flyttende kronekursen vi har. Men jeg tror ikke, jeg ville aldri ha veddet mot valutamarkedet i dets vurdering. Det skal jeg sitere når jeg skal forelese i ettermiddag. Bente, du har jo stått midt i det som styremedlem i Danske, som hvor da ja, danske kronen har jo da relativt norske styrket seg ganske dramatisk. Svenske kronen er midt imellom. Hvordan forholder dere til det, og hvordan tenker dere på det? Og hvorfor, eller ikke minst, hvorfor er den norske kronen for så mye juling? Nei, altså den danske kronen er jo låst i euro, så det sier seg jo på mange måter selv at, at den vil ligge på et annet nivå. Den norske kronen, jeg skal ikke snakke for Danske Bank, jeg snakker for det jeg... Jeg forstår. Ja. Den norske kronen svekket seg etter oljeprisfallet, som Jon Gunnar sa, og det ble det jeg kalte en perfekt storm den gangen. Fordi det hjalp veldig store deler av eksportindustrien til Norge til å vokse. Og jeg tror når man har sett etter finanskrisen hvordan det blant annet gikk med Hellas, som kanskje ville ha sett annerledes ut med en flytende valuta kontra å sitte i euroen, hvordan det gikk med Island som hadde flytende valuta, så er det jo i perioder en stor fordel at det vil være billig å komme til Norge og være turist. Det vil være attraktivt å være norsk eksportindustri som gjør at vi vil kunne selge varene våre på et annet nivå. Og det er klart at med en oljepris i dollar så vil det jo også være positivt. Vi vil ikke få så sterke utslag som det kanskje kan se ut som. Det at Norges Bank intervenerer nå, det
det er sikkert godt gjennomtenkt og, og fornuftig. Det var jo en periode hvor, hvor kronen svekket seg litt, veldig, men, men jeg tror jo en liten valuta som vår, og, og hvor man ser på norsk industri og hvilke deler av norsk industri, tenker da spesielt på olje og gass, så er, er det vel ikke unormalt også å se at den vil være påvirket i krisetider. Og, og det er ganske vanlig i krisetider at, at det internasjonale markedet går bort fra de mindre valutaene, fordi de kan bli mindre likvide også. Så det er mange faktorer som kan spille inn her. Nå begynner vi å nærme oss avslutning. Det jeg foreslår at vi... dette her, jeg har lært masse av, så jeg synes det har vært kjempegøy. Jeg håper at det har vært fint på den andre siden også. Men hvis vi da bare lar alle få omtrent 2 minutter til å oppsummere, og det jeg godt kunne tenke meg at vi hadde som, hva skal jeg si, punkter å svare på, er typisk at hvis man er bedriftsleder, hva kan man vente seg av tiltak fra myndighetene? En i forhold til smittevern, så vi spekulerer ikke hvordan smitten går, men type, hva ser vi på av smittevern? Hva ser vi på av tiltak som vi tror myndighetene kommer til å gjennomføre på kort sikt og på lang sikt? Det var en veldig fin distinksjon som det gjorde. Vi hadde noen av disse nødtiltakene vi har nå. Og så som gode samfunnsborgere som oss alle, hvordan er det vi betaler for dette? Kommer vi til å greie å komme oss til, og hvordan fordeler vi byrdene på det? Så jeg skjønner at det var veldig mange spørsmål, så dere trenger ikke å svare på alle. Men om dere er inne på hvert fall et par av de, altså et par minutter, og så foreslår vi begynner på Jan Gunnar, så går vi til Bente, og så lar vi Karin Helene avslutte. Først for å ta smittevern, jeg tror jo det, at det helt klart kommer til å komme oppmykninger gradvis. Og det vil være en kombinasjon av hvor gode vi blir til å teste og ha oversikt over sykdomsbildet, hvor mye vi greier å bygge beskyttelseskapasiteten. Altså hadde sykehusene på Voss og i Trysil vært store sykehusmottak, så hadde de hatt mer kapasitet til å ta imot vinterturister også i disse dager. Det kommer til å være en kombinasjon av hvilke tiltak myndighetene gjør på bekjempelse- og kartleggingssiden, og av hvilke tiltak vi selv kan gjøre når vi produserer for å synliggjøre økt smittevern. Så ja, for eksempel kanskje når frisørsalongene kommer i drift igjen, så må de gjøre det med betydelig mindre kapasitet til å begynne med, mens man synliggjør at de ikke er store smittekilder. Kanskje når vi åpner skolevesenet igjen, så er det ikke alle deler av skolevesenet som åpner like fort, fordi fjernundervisning og belastningen på de som jobber hjemmefra er annerledes avhengig av hvilke av barnas alder og hvilken skole de går på. Når det gjelder de langsiktige tingene, så vil jeg vel si at en ting vi også skal begynne å diskutere allerede før vi trapper ned tiltakene, det er at vi kommer til å havne i et veldig sterkt beredskapsmodus. Og som Karen Helene var inne på, vi forbereder oss alltid på den forrige krisen vi hadde. Jeg husker jo hvordan vi langt ut på 80-tallet kunne kjøpe enkeltmannspakker fra Koreakrigen og mausere med hakekors på i salgene fra overskuddslagere som militæret hadde. På samme måte så har det en kostnad å ha for eksempel et finansvesen som krever alt for mye egenkapital og alt for kraftig likviditet og alt for store buffere. Nå viser det seg at det kommer godt med, men er tiltakene for omfattende om man bruker for mye egenkapital på å holde beredskapen for alt mulig, ja, så har det en kostnad. På samme måte så kommer en del av de andre beredskapstiltakene som nå helt sikkert kommer, matvareberedskap, helseberedskap osv., til å ha en del kostnader knyttet til seg. Og vi skal ha et blikk på det også. Vi ser at når vi gjør samfunnsøkonomiske analyser i Norge, så tar vi inn både dødsrisiko og miljøkonsekvenser og så videre. Men når resultatene så legges frem, så bringes dødsrisiko og miljøkonsekvenser om igjen, som om de ikke var hensyntatt i analysen allerede. Fordi det er så viktig og emosjonelt tiltaksutløsende faktorer. Så det krever kalde hoder å planlegge beredskapen riktig i en tid hvor instinktet er å samle store hauger av utstyr eller produksjonsberedskap eller lagre eller taubåter eller hva det måtte være som vi ønsker å holde i drift. Det er en vurdering som ikke egner seg akkurat nå, men som vi kommer til å være nødt til å sette i gang i løpet av det neste året. Bente? Ja.
Jeg tror de kommer til å åpne noe. Det er vel ganske åpenbart. Jeg tror det som blir det viktigste for at de kan fortsette de åpningene, det er jo at folk, både bedrifter og privatpersoner ellers, faktisk opptrer veldig forsiktig videre fremover. Fordi det er fort gjort at dette kan blusse opp igjen, selv om man har gode sporingstiltak. Og det vil kun ta tid å lukke den ned. Og jeg tror kanskje frykten for at vi skal tilbake til en sånn full nedstenging som vi har nå, hvis man klarer oss å kommunisere dette godt, gjør at alle vil være forsiktige, og jo mer vi kan åpne, men allikevel fortsette å være forsiktige, jo mer positivt vil på en måte det være for den enkeltes både inngripen i arbeidsliv og i privatliv ellers. Så det er litt sånn hva jeg tror, og litt hva jeg egentlig håper også, fordi dette kommer til å kreve disiplin fra oss alle inntil det finnes en vaksine, og det vet vi jo ikke helt når det kommer til å være på plass. Det er tiltak fra myndigheter, det er noe som selvfølgelig kommer til å komme. Det er, ofte så blir det jo bygg og anlegg. Og det er jo sånn at det krever ofte også arbeidskraft fra andre land, fordi det er jo begrenset hvor mange bygg- og anleggsmennesker vi har i Norge som er gode på det. Det er ikke alle vi kan omstille til å arbeide med det. Så mange av tiltakene kommer til å sette i gang aktivitet, men det er klart du får gode smitteeffekter ved det, at de handler av andre nasjonalt, og det holder på en måte store deler av næringslivet i gang, at man får i gang aktivitet i noen sektorer. Jeg tror vi kommer til å betale for dette. Det kommer til å koste oss ikke bare i penger, det kommer til å koste oss høyere arbeidsledighet. Det kommer til å for mange privatpersoner bli en vanskelig periode videre fremover. Så jeg tror på en måte at den kostnaden den kan vi kanskje være med på å avhjelpe ved at vi i stor grad, og at myndighetene i stor grad er på å målrette tiltakene, at samarbeidsviljen blir stor, og ikke sånn som nå hvor kommunene låser seg inne, men at vi faktisk blir ett land igjen og prøver også i fellesskap løfte det vi kan løfte. Sånn at skadevirkningene etter det blir minst mulig. Jeg tenker liksom, vi skal nok ikke så veldig mange år fram før dette blir et fjernt minne, dette også. Det var vakre ord. Karen Helene, du får alle siste ord. Ja, igjen, det er veldig hyggelig å være så enig. Jeg er veldig bak de to forrige oppsummeringene. Og igjen skal da fokusere på å prøve å legge noe til på litt forskjellige områder. Det ene har jeg lyst til å si er i forhold til dette med da byrdefordeling, så synes jeg det er viktig å påpeke at vi er jo et land som nettopp er satt opp, som Jon Gunnar var opptatt av, med en veldig god samfunnskontrakt. Og en del av den på en måte operasjonaliseres gjennom at vi har et skatt- og stønadssystem som er fullt av det vi kaller for automatiske stabilisatorer. Og det gjør jo nettopp at i tider som dette her, hvor noen da vil gå med overskudd, noen vil gå med underskudd, noen vil ikke ha jobb, noen vil ha jobb, så har vi da både da et skattesystem og da et NAV som sørger for en byrdefordeling på grunn av det systemet vi har det. Det synes jeg, og det er veldig fint. Og så tenker jeg at, og så er det et annet viktig aspekt med Norge, er jo det at vi er et veldig regulert, altså vi er ganske disiplinert, vi har gode systemer, og det tenker jeg også er noe som vi da, denne krisen gir en læring i forhold til at det skal vi fortsette med. Og det har på veldig mange områder, og et område som på en måte, jeg synes at nå også blir veldig klart, er for eksempel dette disiplin i forhold til bruk av antibiotika. Det er ikke noe tvil om at det som åpenbart nå rammer Sør-Europa, er at de har misbrukt antibiotika over en lav sko, og har en resistens på 30-40%. Det gjør at de da står mye dårlig rustet til å da kunne hjelpe de som blir dårlig. Og så, til slutt, så tenker jeg at det jeg synes er interessant er, og det med all respekt til politikerne for det som de har gjort, så synes jeg det er interessant å merke seg forskjellen mellom hvordan man gjør ting nå i Sverige og i Norge. Og det knytter seg jo til at man i Sverige har delegert mye mer ut til en del etater enn det man har gjort i Norge.
Min svenske venninne som har vært statssekretær i mange år og fortalte meg at dette er en tradisjon som går 400 år tilbake, hvor man da laget det svenske statsapparatet. Og det vil jo om, i hvert fall, så det er i hvert fall interessant å se på en tidspunkt da, om har vi valgt den riktige delegasjonen i Norge, eller på en måte kunne vi vært enda mer effektive med en annen delegasjon enn den vi har hatt. Det er alt for tydelig å si nå, men det er i hvert fall på en måte en refleksjon jeg mener det vil være naturlig å gjøre på et tidspunkt når vi går videre. Det var virkelig å heve debatten. Tusen takk for kjempeinteressante perspektiver. Jeg vet ikke for alle dere som er der ute hvordan det har vært, men jeg har i hvert fall lært masse. Jeg har hatt det kjempegøy. Så jeg den eneste som her kan stå og klappe. Men tusen takk, Bente, Jon Gunnar og Karen Helene. Dette har vært kjempegøy. Tusen takk.